Her om dagen så var vi på besøk hos vår sønn og svigerdatter. De hadde fått seg et nytt kjøkken. Et sånt... HTH. Jeg sendte Arne ut på kjøkkenet for å hente mer fløte til kaffen. Og så har jagget meg de folkene fra KTH. Gjemt bort hele kjøleskapet inn i et annet skap. Men det er visst fine moderne greier. Moderne? Det er det rene vanvidd. Det er det det er. HTH. Fine moderne greier for den som liker sånt.